God søndag og velkommen til søndagsminutter. I dag det jeg som holder dem, det sognepresten I Holmle kirke, Silje Kivle Andreasen. Og jeg sitter her ved døpefonten I kirka vår, og det ikke tilfeldig, og det kommer du sikkert til å skjønne etter hvert. Men det jeg skal begynne å fortelle om I dag, det et sted som ligger langt herfra, langt oppe I skogene I Rendalen. Der kan man finne et hvitt, lite kapell med rundt tak og med kors på toppen. Og hvis man inne I skogen der og oppdager dette kapellet, så kan det være litt forvirrende, for kapellet passer egentlig bedre inn I Hellas, og ikke I norsk furuskog. Men der ligger det altså. Og det forteller en fortelling om en kvinne som vi kjenner fra Bibelen, som kvinnen ved brønnen. I evangeliene har hun ikke et eget navn, men så det andre som har fortalt at navnet hennes kan ha vært Fotini, som betyr lysbærer. Hennes møte med Jesus startet ikke med lysbæring, men det startet med vannbæring. Hun var på vei til brønnen for å hente vann, og der satt Jesus. Denne kvinnen var samaritaner, og Jesus var jo jøde, og de to folkeslagene levde side om side, men de hadde likevel ikke så mye med hverandre å gjøre, og de forholdt seg ikke så mye til hverandre. Og en jødisk mann skulle egentlig ikke henvende seg til en ukjent samaritansk kvinne, sånn var det. Men Jesus gjorde annerledes, som han ofte gjorde. Jesus ber kvinnen om vann, og hun prøver å påpeke at det kan han vel egentlig ikke. Men Jesus gir seg ikke. Han fortsetter å snakke med henne, og han sier at den som drikker av dette vannet blir tørst igjen, men den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri mer tørste. For det vannet jeg vil gi, sier Jesus, blir en kilde med vann som veller fram og gir evig liv. Og så avslører Jesus at han vet en god del om denne kvinnen enda det første gang de møtes. Han sier til henne at hun har hatt 5 menn, og mannen hun nå har ikke hennes mann egentlig. Og på dette punktet I fortellingen så synes jeg det litt ubehagelig, og jeg regner med at denne kvinnen blir, jeg vet ikke, flau kanskje, eller sint, opprørt, fordi Jesus sier disse tingene, men det gjør hun ikke. Hun viser at hun ikke truet, men hun trygg. Jeg ser at du en profet, sier hun. Og så forteller hun til Jesus at hun vet at Messias skal komme, og at han skal åpenbare alt. Og da betror Jesus henne at det han som Messias. Og jeg tenker at I denne byen som kvinnen bodde I, så fantes det helt sikkert en god del mennesker som på en måte stod høyere på rangstigen enn henne. Det var helt sikkert noen menn I denne byen som bestemte der. Men så det altså denne kvinnen som Jesus velger å henvende seg til. Hun som går til brønnen midt på dagen, antageligvis fordi hun helst vil være der alene og ikke ha de andres blikk på seg. Det hun som får vite at nå frelseren kommet. Og hun holder det ikke for seg selv. Hun løper inn til byen, hun oppsøker de folka som hun da antageligvis helst vil holde seg unna til vanlig. Hun oppsøker dem for å fortelle at jeg har møtt Messias. Og den daglige turen som skulle begynne med vannbæring, den ender med at Fotini forteller at Gud kommet som lys til verden. Vannbæring byttes ut med lysbæring. Og slik fortjener hun virkelig navnet sitt, Fotini, lysbærer. Hele fortellingen den leser du I Johannes evangeliet kapittel 4. Fotinis kapell det tilhører retreatstedet Lia gård. Det et sted folk oppsøker for å møte Gud I stillhet, I bønn, I naturen. Og Gud lar seg finne I Fotinis kapell. I Fotinis fortelling og I de andre fortellingene I evangeliene.
Gud lar seg finne her på Holmlia. Gud lar seg finne her ved døpefonten, I denne kilden som det vannet som gir evig liv. Og her vil vi jo gjerne samles I fellesskap, rundt denne kilden. Akkurat nå får vi samles litt færre om gangen, men det mulig å komme hit I Holmlia kirke, og komme nær denne døpefonten og bli minnet om at Jesus kom for å gi evig liv, en kilde som veller fram og som aldri tar slutt. Gud lar seg finne I våre liv. Og la oss sammen be Herrens bønn. Vår far I himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som I himmelen. Gi oss I dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme I fristelse, men frels oss fra det onde. For riket ditt, og makten og æren I evighet. Amen. Og ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.